Da skal vi inn til Rask psykisk helsehjelp, hvis jeg finner ut hvordan jeg kommer inn her. Vi er endelig kommet til den der vi har gledet oss til i flere år, faktisk. Vi flyttet inn i, Rop flyttet inn i et kjempeflott nytt bygg, helt ny og pusset, og som er lagt i forhold til våre beskrivelser og våre behov. Vi får samlet storparten av tjenestene våre som kan samles i en lokasjon, og da kan vi også samhandle mye bedre med hverandre. Og for å gi bedre tjenester til brukerne. Men da går vi inn her som er avdeling nord og sør. Det er hjemmetjenestene våre. Så nå får vi samlet begge avdelingene på én plass. Her, disse har drift 7 dager i veka, dag og kveld og helg. Og så har vi en egen natttjeneste som også vil ha tilgang til lokalene i forhold til å rope sine pasienter. Ja. I tillegg så får jo en brukerne som bruker lågterskel og de helsetjenestene og aktivitetstjenester også inn i dette nye bygget. Så de får en helt annen oppgradering av tilbudet sitt i forhold til det de hadde før. Det er blitt et kjempeflott bygg. Veldig fint og spennende, fordi en har tatt et eldre bygg og tegnet inn våre behov der, så får en litt andre løsninger enn når man hadde bygd alt helt nytt. Så det er blitt veldig spennende og kjekt å være i. Og det viser også at en verdsetter de som jobber her, men gir de et skikkelig jobb. Og ikke minst pasientene, brukerne som skal komme her og få sine tjenester. Og det er ikke hver dag at personer med rus og psykiske lidelser blir verdsatt på denne måten og får den type tilbud med i så flotte nye bygg. Her er et legekontor. Så vi har lege i 20%, to der i veka, pasientene kan bruke. Det er en god del sårstell og fysisk pleie som trengs på brukerne. Her får en et toppmoderne sårstellskaderom, så sykepleierne kan håndtere de som kommer inn og hjelpe dem. Ja, behandle sår, undersøke det de kan og se hva de kan gjøre, hva som måtte lege, hva som må vi gjøre. Og her, ja, det er en topp oppgradering i forhold til det vi hadde før. Dusj til som brukerne kan bruke. Det hender med å ha pasienter som trenger hjelp til renhold og trenger for å gjøre dusj og ikke har mulighet til å gjøre det hjemme. Og da kommer vi inn i et stort rom og ser at det skal bli aktivitet og recovery. At her skal en legge opp med aktiviteter og kurs og grupper. Alt er samlet på en plass nå, så det blir jo lettere for brukerne som har kontakt med oss og nå oss. I tillegg så får en jo et lokal her som håper vi kan få bruke til flere, at vi kan gjennom flere tjenester med den organiseringen vi har nå. Så vi ser veldig frem til å få åpnet dette og få det i full drift, både i forhold til ansatte og i forhold til pasientene.